Tusen takk for invitasjonen til å få lov til å komme og snakke litt om digitale bygg for et bærekraftig miljø. Det er veldig hyggelig å få lov til å snakke litt om det. Kort om meg, Anette Andreassen heter jeg. Jeg er direktør for digitalisering og utvikling i Statsbygg. Jeg har jobbet i Statsbygg i 15 år. Jeg er økonom, så for alle ingeniører så har jeg ikke ingeniørbakgrunn. Jeg er bedre på tall. Men jeg skal snakke, jeg har jobbet med digitalisering de siste tre årene i Statsbygg, og synes det er veldig, veldig spennende å jobbe med digitalisering i byggenæringen. Nå skal jeg prøve å snakke litt om hva det betyr, prøve å sette inn i en kontekst, og dra dere litt igjennom hva vi jobber med, som er viktig for oss i dette. Først litt om Statsbygg. Noen av dere kjenner oss kanskje, noen av dere kjenner oss kanskje ikke. Vi er en statlig aktør, så vi leverer bygg til statlig sivil sektor. Det vil si at vi leverer ikke forsvarsbygg og heller ikke sykehusbygg, men vi leverer undervisningsbygg. Vi holder et stort prosjekt her på campus på NTNU, og vi leverer kulturbygg. Munkholmen ute i fjorden her er jo en av våre bygg. Og vi leverer fengselsbygg, kontorbygg til regjeringskvartal blant annet. Og vi har ambassader og ambassadeboliger rundt om i hele verden. Så vi har 2,9 millioner kvadratmeter cirka, og vi har 160 eiendommer omtrent ute i verden av de. Vi bygger for 6-7 milliarder i året, til hver tid sånn 100-150 prosjekter pågående. Og stor aktivitet. Så vi forvalter, vi bygger og vi forvalter. I tillegg så er vi rådgiver. Det vil si at vi hjelper statlige etater til å ta beslutninger på hva de skal gjøre, hvor de skal bo, hvordan de skal rigge kontorer og hvordan de skal leie i det private markedet. Det er kort om oss. Vi er ca. 850 medarbeidere. Vi har områdekontor rundt om i landet, et i Tromsø, et i Trondheim, Bergen, Porsgrunn, og så sitter vi i Oslo. Tenkte jeg å si litt om bakgrunnen for at vi snakker om digitalisering sånn som vi gjør i dag, og det her med bærekraft. Vi snakker om bærekraftig bygg, og jeg er veldig glad i det kartet der, den tegningen der, fordi jeg tror den er, at vi er enige om den og kan på en måte stå bak den, tror jeg er en veldig, veldig, veldig viktig suksessfaktor for at vi skal lykkes med å få til en bærekraftig byggenæring. Vi er ikke der i dag. Vi er en av verstingnæringene. Har blitt kalt 40% næringen, 40% på energi, 40% på klimagassutslipp og 40% på avfall. Det er kanskje ikke så ille på alle områder, men vi har et stort arbeid å gjøre for å bli mer bærekraftig. Og for å få til det, så må vi stå bak disse bærekraftsmålene. Særlig er det ett som jeg er veldig, veldig glad i, og det er nummer 17. Partnerships for the goal. Og det handler om samarbeid. Og jeg tror vi må samarbeide, vi må bli bedre på samarbeidet i byggenæringen for at vi skal kunne klare å lykkes med disse målene. Denne kom i 2015, ble disse målene lansert, og samtidig som disse kom, så skjedde det noe interessant i teknologiverden. Jeg vet ikke om dere ser den kurven her, men 2015 her, så skjer det noe eksponensielt. Dette er Moore's Law-kurve. Den ble lansert i 1965. Lenge før de fleste av oss var i det hele tatt påtenkt av en smart fyr, som sa at prosessorkapasitet fremover, den kommer til å fordobles, og prisen kommer til å halveres hver 18. måned, 24. måned. Og det har faktisk stemt hele veien frem til i dag. Og det som skjer når du har en sånn fordobling, dette kan mange av dere fordi dere er matematikere og skjønner utvikling av matematikk, det er at du får en eksponensiell vekst på et eller annet tidspunkt. Når du sier 2x2 veldig mange ganger, så blir den veldig høy. Og det traff omtrent samtidig som bærekraftsmålene kom. Og det, våre hoder er på en måte veldig lineære. Vi tenker lineært i veldig mye av det vi gjør. Og det å på en måte utfordre hodene våre til å forstå mulighetsrommet som ligger i det eksponensielle, det er veldig krevende. Og derfor
det så viktig at vi står her nå og snakker om digitalisering? Fordi at det betyr å skjønne mulighetsrommet I den enormt bratte kurven som ligger der nå. Vi har mer prosessorkapasitet I baklomma, mobiltelefonen vår I dag, enn den gutta hadde når de gikk på månen for 50 år siden. Og hva mulighetsrommet I det? Det helt enormt. Vi skjønner det ikke, men vi må nødt til å samarbeide, og vi må utforske mulighetsrommet for å utnytte det. Og det må vi klare å få til. Samtidig så kom det jo en rapport fra McKinsey I 2015, hvor man hadde sett på digital modenhet I de forskjellige næringer, og byggenæringen var den som skåret lavest. Eller vil si det var noe jakt og fiske som skåret lenger ned, men det var den eneste vi ble på en måte slått av I 2015 på digital modenhet. Det betyr at vi har en næring som kanskje overhovedet ikke har tatt inn over seg mulighetsrommet I den prosessorkapasiteten som ligger her. Og med de to treffpunktene som bakgrunn, så gikk byggenæringen sammen og laget et digitalt veikart for byggenæringen. Og vi skjønte at det behov for å gjøre noe. Vi må øke digitaliseringen. Vi må jobbe på andre måter. Vi må få mer kraft bak det vi gjør. Og vi må få til endring. Det var Byggenæringens Landsforbund som på en måte stod som sekretariat for det, og som koordinerte dette arbeidet. Men hele byggenæringen, og det egentlig bygge- og anleggsnæringen, som står bak dette kartet, og har signert på dette kartet. Og I det kartet her, så ligger det en visjon om en heldigital, konkurransedyktig, bærekraftig og seriøs næring. 2025 går kjempefort. Det snart. Men uansett, det å ha en visjon og med et tidsperspektiv tror jeg veldig viktig her. Det ligger noen mål. Det skal være en kostnadsreduksjon, vi skal ha en kostnadsreduksjon på det vi gjør. Og det fordi vi tror vi kan, det tanken med digitalisering at man kan gjøre ting mer effektivt. Man kan redusere kostnader. Så nødvendigvis at kostnad en målindikator, det bør ikke være en målindikator I det seg selv. For da klarer du sannsynligvis ikke å oppnå målet om 50% lavere klimagassutslipp. For det handler om kvalitet. Så det dette med gjennomføring, og det med 50% raskere gjennomføring, der ligger på en måte, hva kan vi effektivisere gjennomføringen I dag? Hva kan data og digitaliserte prosesser faktisk bidra med, for at vi kan få til en mye, mye raskere og mer effektiv, smidig, bedre prosess I prosjektene? Veldig mye. Se på Spacemaker, hva de gjør på parametrisk design, sette på AI og maskinlæring på mange av disse prosessene. Mye av det som undervises I dag på mange av studiestedene våre, det handler om matematikk og regler, som jo favoritten til disse prosessorene. Jo mer de får av disse standardiserte datamaterialene, jo bedre jobb gjør de. Så her handler det på en måte om å utnytte det mulighetsrommet som ligger der. Og jeg tror at med gjennom maskinlæring, gjennom parametrisk design, gjennom effektivisering av prosesser, så kan vi gjøre prosjektene, gjennomføre prosjektene våre raskere, men også med høyere kvalitet. Og derav lavere klimagassutslipp. Og så det eksportfaktoren. Den ikke så viktig for Statsbygg. Vi jobber ikke så mye med eksport, men den viktig for næringen. For det noe med hva skal Norge leve av når vi ferdig med oljen? Kanskje vi skal være en stor aktør I byggenæring. I det kartet så har man definert to produkter. Og Jeg synes det veldig fornuftig, for det veldig konkret. Det definert digital byggeplass. Og det jo så konkret og enkelt som at man helt rent praktisk kan si at man slutter å printe tegninger. Man går ikke rundt med papirtegningen på byggeplassen. Man har ikke HMS-tavler med papir hengende og slenge ut I vinden. Så det digitalisering av helt enkle ting, men som mange steder fortsatt ikke tatt I bruk. Helt ulogisk for veldig mange av oss å gå rundt og se på en papirtegning, når alt annet vi gjør, det gjør vi digitalt. Det ligger også mange andre elementer inni her. Her ligger det logistikk, her ligger det sikkerhet, helse, arbeidsmiljø. Det ligger veldig, veldig stort potensial på å digitalisere byggeplassene våre. Og så det digital tvilling, som jo har et større perspektiv. I alle fall når vi definerer digital tvilling I Statsbygg, så definerer vi det som en digital tvilling I en livsløpsperspektiv. En digital kopi av bygget som følger bygget fra det på en måte på planleggingsstadiet og helt til det skal rives, selges, avhendes på noen annen måte. For oss da digital tvilling, det betyr at du skal ha tilgang til den dataen du trenger, der du trenger den, når du trenger den.
knyttet til det specifikke bygget. Vi i ferd med å gjøre mye på det nå, og jeg tror at bransjen må på en måte bli enig om at det litt dit vi skal. Der det fortsatt et stykke igjen, og det fordi at veldig mange aktører i denne bransjen, de har ikke et livssyklusperspektiv eller et livsløpsperspektiv på byggene sine. Mange i bygg- og eiendomsbransjen, de bygger for å selge. Og kanskje ikke så opptatt av hvordan det produktet lever videre når de har solgt det og fått sin avkastning på det. Vi som statlige byggherre og forvalter, vi opptatt av at vi må ha kvalitet på dataene gjennom hele livsløpet av bygget, og etterspør at vi skal få en full digital modell når vi ferdig med et byggprosjekt, som vi kan ta med over til forvaltning, drifte, vedlikeholde, gjøre tilgjengelig data, og at vi kan ha den hele veien gjennom bygget. Men der det fortsatt et stort stykke å gå. Og så det fire forutsetninger nederst her, som jeg er helt enig i, og som jeg støtter, som jeg tror veldig, veldig viktig. Det første handler om en digital plattform, og det jo litt det vi snakker om digital tvilling, så må vi på en måte ha en lang plattformtanke på hvordan deler vi denne dataen. Det betyr ikke at jeg skal sitte nødvendigvis og eie alle mulige data, men at jeg må ha tilgang til, og at de mine leverandører skal kunne sende det inn, og at vi skal kunne dele data på en helt annen måte enn det vi gjør i dag. Og ikke minst at vi slipper å bygge opp data flere ganger. Bygge data én gang. Og så det standarder, og det finnes masse standarder i denne bransjen, men vi må være enige om å bruke de. Og så må vi bruke de tilnærmet likt, sånn at det vi bygger likt uansett hvor vi er. Vi enige om det, bruker det, og for å få til digitalisering så må ting være på et standardisert format. Da først kan vi begynne å flytte dataen og flytte informasjonen på tvers. Så må vi ha kompetanse, og da det jo utdannet riktig, smarte, flinke, oppegående hoder i alle nivåer, ikke bare ut fra skolen, men også i godt voksen alder på arbeidsplassene. Hvordan skal vi klare å få med oss folka til å jobbe annerledes? For hvis vi skal få til de produktene på venstre siden og den visjonen oppe i hjørnet der, så må vi gjøre noe annet. Vi må jobbe på andre måter. Bygg 21, som var et tiltak fra staten for å se på hvordan vi kan hvordan bransjen bør på en måte endre seg. De pekte på ett spesielt punkt som jeg tror veldig, veldig viktig når vi snakker om kompetanse, og det var på relasjonskompetanse. Hvordan bygger vi god relasjonskompetanse? Relasjonskompetanse handler jo på om å få mennesker til å spille sammen og skjønne at teknologi i seg selv løser ingenting. Hvis ikke menneskene klarer å bruke det. Være åpne på å dele, ønske dele, få til en samhandling. Da må man ha en viss relasjonskompetanse for å få til det. Og det en utfordring i vår bransje. Så det en oppfordring til alle studenter. Tenk relasjonskompetanse, hvordan kan jeg bygge det? Så det gevinstrealisering, og det handler jo om det å vise gevinsten og verdien av de tiltakene vi gjør. Ikke digitalisere for teknologiens skyld. Det ikke noe å bruke VR fordi VR kult, eller AR fordi AR kult, men faktisk å sette verdien på det. Hvem skaper det verdi for? Hvor mye skaper det verdi? Hva alternativet? Gjøre disse vurderingene og evaluere underveis og si, vet du hva, dette ga ikke noe verdi, vi stopper det. Vi skroter det, vi gjør det på en annen måte. Det å ha systematikk og metodeverk for å gjøre det, tror jeg helt essensielt, for da først det mulig å skalere opp de tingene som gir verdi. For da kan du dokumentere det, og du kan sette kroner og øre på det, og gi et godt beslutningsgrunnlag til ledelsen, og si, vet du hva, her ser vi at dette gir så stor verdi, vi øker resultatgraden vår, eller vi øker gjennomføringstiden vår, med så og så mange prosent basert på disse tiltakene, dette må vi bare begynne med overalt. Da kan man begynne å snakke om at man får en ny beste praksis, og man begynner å jobbe på andre måter. Men vi trenger noen som jobber med gevinstrealisering også. Nå tenkte jeg skulle vise dere en liten video om hva digitalisering i praksis kan være. Operahuset et av hovedstadens mest ikoniske bygg. Og nå hver eneste krik og krok digitalisert. Alle store og små detaljer skannet med laser og tatt bilde av. Som denne scenen, denne veggen, denne brannalarmen, denne systuen og denne saksen fra systuen. Men hva får man egentlig ut av all denne dataen?
Vi får en digital modell, en gjengivelse av bygget. Vi får en bygningsinformasjonsmodell, og så får vi et inndørs 360-bilde, sånn at du kan bevege deg rundt i bygget, sånn som det ser ut i dag. Og det å digitalisere en hel opera, det er ikke noe liten jobb. Operaen er gigantisk! For å få til dette har Statsbygg benyttet seg av en rekke forskjellige metoder. En av metodene vi brukte er noe vi kaller fotogrammetri. Der benytter vi oss av drone, hvor vi fester et kamera til drona, og så flyr man over bygningen, tar bilder nedover, litt på siden og tar skråbilder, og i tillegg står på bakkeplan og tar bilder derfra. Mens innvendig så benytter vi oss av 3D-laserskanner, hvor vi da har en tralle med en skanner på, som kjører rundt og skyter laserstråler. De modellene setter vi sammen til en komplett modell. På denne måten gjengis hvert eneste objekt med fotorealistisk gjengivelse. Resultatet blir en høyoppløselig 3D-modell og en digital gjengivelse med stort potensiale. Dette er jo noe som kommer i stadig flere bransjer, at man utvikler digitale tvillinger for å kunne optimalisere både utbygging, drift, vedlikehold. Det tror jeg har veldig mye for seg. Jeg tror det har mye å si for de som planlegger nye bygg, at man kan utvikle denne type løsninger, og de som skal bygge dem, og ikke minst de som skal holde dem vedlike og drifte dem. Operaen er ferdig skannet, og modellen er klar til bruk. Men det betyr ikke at Statsbygg legger laserskanneren på hylla, helt ennå. Altså, målet vårt er jo å kunne digitalisere de byggene som allerede står der. Vi har 2,9 millioner kvadratmeter i Statsbyggs portefølje. Hva skal vi gjøre med de for å digitalisere de? Ikke sant? Hvis vi klarte det på Operaen, så burde vi klare det på andre bygg. Så det var litt sånn generelt om næringen. Og så skal jeg si litt spesielt om Statsbygg. Og nå har jeg egentlig pratet meg litt bort, sånn tidsmessig, ja, men det tenker jeg vi skal hente inn igjen. Ja, jeg var innom det med standardisering. Vi jobber mye med standardisering. Vi har jobbet mye med standardisering på data. Vi har jobbet med BIM-modeller, stilt krav om BIM-modeller siden 2008, og jobbet med standardisering på dataflyt på knyttet til bygg. Vi sitter i masse standardiseringskomiteer, både på fysiske standarder, på knyttet til bygg, men også i forhold til merking, i forhold til struktur, i forhold til data. For det er veldig viktig å tenke standardisering. Og det gjelder standardisering av byggemetoder, byggemåter, vi kan standardisere type rom, vi kan standardisere mye, mye mer enn det vi gjør i dag. Vi må ikke begynne på nytt hver gang vi starter på et nytt prosjekt eller et nytt bygg. Da blir det veldig lite effektivt. Visualisering, var litt inne på det. Vi tester det ganske mye, og jeg tror det gir en kjempeverdi. For veldig mange av de byggenæringen møter, de skal bygge ett bygg. De fleste av oss bygger kanskje ett hus, eller en leilighet, eller flytter inn i nytt kontor en eller to ganger i livet. Og det betyr at vi er ikke i stand til å liksom klare å se det på en tegning. Hvordan blir dette her? Hvordan kommer det bygget her til å passe inn? Hvordan blir hverdagen min når jeg skal gå rundt på det kontoret? Det kan vi bruke visualisering til. Og forstå, sette brukeren i sentrum, la brukeren få en opplevelse av hva han faktisk får. Skjønne produktet, skjønne bygget, være med og si, vet du hva, her blir det for trangt, eller her er det for stort, dette var ikke noe behagelig rom, her blir det alt for stort, eller alt for høyt unntak, eller alt for trangt. Testes masse på det nå, blant annet på sykehus, for å få logistikk. Så vi tror det er et viktig tiltak, eller viktig teknologi, å bruke mye, mye mer enn det vi gjør i dag. Vi kan også redusere reising, for visualisering er egentlig stedsuavhengig. Da slipper vi å reise rundt omkring for å vise. Seriøsitet var jeg så vidt innom. Det er viktig, for byggenæringen er ikke en bærekraftig næring på seriøsitet. Det er mye dårlige arbeidsvilkår, det er mye skader, det er mye ting som skjer som ikke vi kan stå inne for. Og der må vi jobbe med det, og det å få til en digital flyt også på det som går på seriøsitet, transparens, dele data, være åpen om data, er viktig for å få det til. Vi ser en stor endring på det. Ting begynner å bli mer åpent, mer deling, men det er fortsatt et stykke å gå. Vi har blant annet testet å bruke spillteknologi i opplæring ute på byggeplass. Og det er klart, når vi har medarbeidere eller arbeidere på byggeplassene som kommer fra alle mulige rare land i Europa,
som ikke kan norsk eller engelsk, det å spille det gjennom, visualisere hvordan de faktisk skal oppføre seg på en byggeplass, utifra sikkerhet, det gir en veldig, veldig stor verdi. Så her kan man kombinere. Og nå skal jeg vise en liten film fra et prosjekt hvor vi har testet ut veldig mye forskjellig teknologi. Tenke klimavennlig da, på alt vi gjør. Vi har 1,8 millioner tonn fra byggenæringen hvert år, minimum, sannsynligvis er det mer. 30% av det kommer fra nybygg. Og det betyr at her er det et kjempepotensial på å tenke om sirkulær økonomi, hvordan kan vi ombruke, hvordan kan vi planlegge bygg for å bruke de på nytt igjen, hvordan kan vi hente ut materialer av eksisterende bygg, putte de inn i nye bygg, redusere energiforbruk, redusere materialbruk. Det er et stort, stort potensiale for vår næring. For vi er den største forbrukeren av råvarer i verden. For å få til det, så tror jeg vi må eksperimentere. Vi må eksperimentere sammen. Og det tenker jeg at vi må lære. Og det må vi kanskje lære mer fra, allerede fra skolen av. Det at, hvordan eksperimenterer vi, utforsker ting sammen på tvers? Dette bildet her er fra våre summer interns i sommer. Vi kjørte en 2-dagers sprint. Og vi satt de sammen i tverrfaglige grupper, ga de noen ordentlig store spørsmål, hvor er Statsby 2030 på klima og digitalisering, og lot de få lov å jobbe på tvers med, gjennom eksperimentering i 2 dager. Det var kjempeinteressant å se hva de klarte å komme opp med. Kjempeflinke, smarte hoder som tenker annerledes og tør å tenke ut av boksen. Nå må vi legge til rette for at de kan eksperimentere. Og så må vi evaluere og implementere. For da begynner det å gi verdi. Det var det jeg hadde tenkt å si. Takk for meg.